Ja, hei, mine venner. Det er en nydelig dag i Stavanger enda en gang. På grunn av regler som er litt vanskelig å forstå, så har det blitt at vi må være i Stavanger noen dager til. De reglene... Jeg gidder ikke kommentere de nå, for jeg har lyst til å lage en positiv videoblogg som bare viser været i Stavanger. Men jeg synes jo at de nye norske reglene helt på trynet, men det skal ikke gå ut over stemningen akkurat nå. Nei, for vi sitter her og griller, og det er noe ikke alle kan gjøre, for dette er jo forbud mot grilling. Men her er det gassgrill, så det går. Men... Jeg tenkte dere skulle få lov å se den båtturen vi var ute på før vi kom her til denne gassgrillen. Jeg har snakket før om dette fantastiske treet. Det er helt utrolig, hva? I denne verden finnes det store, monsteraktige cruiseskip, og så er det sånne småbåter som jeg nettopp var ute og filmet med. Og så har du sånne bittesmåbåter som jeg skal ut og filme litt ifra nå. Jeg er nesten litt redd for iPhone-en min for å være ombord i en så liten båt. Men det går vel bra.
Falcon 26. Ja, det var en Falcon 2000 som holdt på å krasje med Norwegians vi har vært. Vet ikke om det er en sammenheng der. Neppe. Å se så nydelig, en treskjøtte, det kan vi like, det kan vi virkelig like. Ja, det var jo her vi var for noen få dager siden, det er den kajen de holder på å pusse opp. Det gikk jo litt fortere med denne båten da. Sånn liten aksje, en liten grønn der. Ja, den passer han akkurat. Den var perfekt. Finner han ikke andre der, vet du? Ja. Jeg må rett og slett sett, var en ganske fin båt.
Selv om jeg ville slipe ned skuddet siden jeg hadde den hvite da, men... Jeg vet jo hvor mye arbeid det å slipe skuddet siden. Jeg slipte hele Ivar med et kjølstrekk på 64 fot. Det var vanvittig mye tre å slipe, så jeg forstår det på en måte. Men jeg synes jo at den hvite trefargen er et pluss. Her inneholder de ansvarlige myndighetene og sier det er vel friluftsrådet og sånt. De holder på å gjøre en fantastisk jobb med å bygge nye kai. Og den er jo fundamentert til tråle. Han kommer til å stå her i hundrevis av år, rett og slett. Altså nå, internett er nedlagt, Facebook har gått konkurs og alt er kaos, så kommer denne kaien til å stå igjen. Vassbakk og stol er ute på tur. Ja, så ikke så verst ut det. Her er badeplassen igjen. Det er ikke så mange som bader nå som sist gang. Men det tror jeg er en tilfeldighet, for det er i hvert fall like varmt, så det er ikke noe problemer med å bade. Eller hvis det ikke var problemer den gangen, så er det ikke noen problemer nå. Men de sitter på land de fleste, eller alle sitter på land, det er ingen som er ute i sjø. Men dette er jo det som man kunne betrakte som en usedvanlig fin dag i Stavanger, det er også da. Så når det først ble sånn at vi var nødt for å bli her lengre på grunn av noen egentlig temme absurde nye regler, ja. Så skal vi i hvert fall ikke klage på været. Vi kan eventuelt klage på myndighetene, men... Det skal jeg ta internt med de. Jeg skal ikke plage dere seere med det. Men jeg synes at det der nye regelverket der var helt på trynet. Og det gjør at vi er... Josigo Aki, holdt jeg på å si. Jeg har mest lyst til å spille den sangen, men... Jeg får se hva jeg finner i arkivet. Kanskje vi kan spille Josigo Aki med Pauline Rubia. Det er lett å sitte her ute på fjorden og love noen ting, altså. Jeg må se hva jeg finner i arkivet når jeg kommer hjem og skal redigere dette. Men uansett, vi er her ennå. Og det er jo det han betyr. Vi er her ennå. Og her er det et eller annet slags form for ankerfest og en kjetting som går ut i sjøen. Jeg må si, jeg har ikke en anelse om hva det er, og det kan jo... Godt ved at det er ingen andre som gjør det lengre heller, og det er mange sånne ting som bare har blitt stående igjen, uten at de er i bruk da. Men vi sitter i en finsk båt, og det synes jeg er veldig ok. For altså, nå kan jeg sitte og filme med min iPhone, og så må du se at de har lagt plass til ølboksen, se her. Det er en utsparing der. Så passer helt perfekt ølboksen. Så det at sjøliv og øl ikke passer sammen, det er en misforståelse som har oppstått hos Arbeiderpartiet og Kristelig Folkeparti. Altså, ikke sant, virkelighet, det er jo en illusjon som oppstår som et resultat av mangel på alkohol. Nei, de må drikke seg fulle. Så kan de vurdere om det er farlig å drikke i en båt eller ei. Jeg må jo som et lite komma føre til at det er jeg som er passasjer. Hva skipperen gjør er jo en annen sak. Så nei, finnene kan det. De er flinke. De kan det der med å gjøre livet enkelt. Skal vi se, skål! Nå får vi ta et klipp til et annet sted, for nå gikk det jo veldig langsomt.
Jeg skal vel ikke begynne å argumentere for at båtlivet og alkohol nødvendigvis hører sammen, men jeg må si at jeg synes det der med forbuden i Norge er vanvittig overdrevne. Det er ikke så farlig å være på sjøen. Vi har jo på oss redningsvester, eller egentlig strengt her så er det bare flytevester, men du flyter på dem, så det er greit nok svømmevester. Går ikke ned, til ikke engang meg. Så her er det noen som har funnet seg en veldig fin havn. Ja, jeg beklager vindstøyen, det er ikke noen ting å gjøre med det, for jeg vet at vindstøyfilter klarer ikke dette. Men har dere holdt ut på å se på det nå, så går det vel bra. For de første 7 minutterne, der vet jeg, der var jo sinnssykt mye vindstøy, men det var litt av poenget også å få litt fartsfølelse, rett og slett. Nei, det er fint da, så det er ikke noen tvil om annet at Stavanger er veldig fint. Problemet er at det er jo vanligvis ikke så fint vær da. Det er vanligvis dårlig vær. Dette her er jo unntaket, og ja. Hadde det vært sånn, så hadde ikke folk begynt å sette på båtene sine. Sigurd sier at det er veldig mange av de han kjenner som holdt på med båter. Det gjorde jo også Sigurd før. Holdt på med båter og var egentlig mer enn at han holdt på med båter og var riktig flinke da. At de fleste har begynt å selge dem. Begynt å kjøpe bobiler i stedet for på grunn av at det er så dårlig vær. Men hvis dette fortsetter, så er det jo en annen sak. En bobil er kjekt, og sjøliv er kjekt. Jeg vil si at de erstatter hverandre ikke egentlig da. Det er 2 helt forskjellige ting. Se her. Du har hele naturen for deg selv, stort sett. I hvert fall nå så den cabin-cruiseren der begynner å forsvinne bak neset. Så kunne vi funnet oss en plass hvor vi ikke kunne se den. Og så, nei, her er friheten stor. Nei, det eneste som er gale med området her, det er det vanlige været som vi ikke opplever nå. Og heldigvis ikke nå lenger, eller akkurat nå heller da, sånn. Normalt så skulle jo vi ha vært langt ned i Nederland nå. Kanskje på vei til Arnheim. Han heter ikke Arnheim, det vet jeg. Arnheim, er det der han heter den byen? A bridge too far i alle fall, den som alle klarer å uttale feil. Til og med NRKs journalister kaller han for Arnheim. Men det er helt feil, det er det eneste jeg er sikker på. Ikke sant? Nå har du altså, nå har vi kommet til en egen bukt hvor vi ikke kan se den cabin-cruiseren, og de kan ikke se oss. Og der er jo noen som kan se oss. Der er en seilbåt sånn en kilometer unna, og tauferger, skal man si, 2 kilometer unna kanskje, jeg vet ikke. Veldig vanskelig å avslå, eller anslå avstand når du sitter ute på sjøen sånn for. De vanlige tingene du bruker til å kalkulere det hjernen med, det funker ikke for meg når jeg sitter her nå. Jeg er ikke så båtvant. Jeg var det tidligere, for vi hadde jo sammen med skipperen her da, denne berømte båten Ivar. Hvis dere har lyst til å se litt ifra den, så må dere søke på YouTube etter en video som heter Dyre 86, som er innspilt i Helgøysund. På akkurat den båten, en nydelig treskjøtte. Se her, der ligger de helt i fred for alle andre enn oss. Vi er jo litt innpåslitende da. Jeg tror ikke de føler det sånn, altså. Nei, her er det bare, skal vi kalle det bare for helt nydelig. Hvis dere ser på land her, så ser dere at det er en god del bolter langs hele vannlinjen. Det er jo da friluftsrådet som har
satt opp muligheter for å fortøye båter selv om det ikke er kai. Jeg vet ikke, jeg tror ikke vi legger inn til nå, for det er vel egentlig vi har holdt på å si øl å kjøpe og kjøtt å grille. Men det er alltid kjekt å være på tur med båt. Men hvis du får lyst til å fortøye, så ser du at det er mange muligheter. Skipperen sier at den er litt skeptisk til båndforholdene. Så det er gjerne verdt å sjekke opp for. Ja, her er det relativt grunt, ser jeg. Så jeg er enig med han i det. Sjekk at du ikke tar ned i før du legger deg til. Men mange av de plassene som var her er det i hvert fall djupt nok for de fleste båtene. Og en del plasser verkte litt grunne. Ja, vi er jo fremdeles borte og plager de da, men jeg tror ikke de følte seg så veldig plagte. Her var det stilt og fint, og rett og slett bare nydelig. Ja, her kommer det litt sånne bolter. Dere ser gjerne to bolter der. Jeg håper at det viser på opptaket nok. Med ganske gode dybde. Så her kan hvem som helst egentlig legge inn til. Med store båter. Ja, så er det regn oppå der, og du ser en fin vik. Så nei, det er godt med fortøyning. Det er bra de setter bolter. For jeg kan ikke bygge kajer overalt, det ville jo ikke sett fint ut. Men fortøyningsbolter, det er noe med støtte. Skipperen betrakter akkurat det vi holder på med nå, som å navigere i et minefelt. Og dere ser i hvert fall et sånn umerket skjer der, og det er temmelig grunt der, men han vet hva han gjør, skipperen, altså. Han er ikke noen sånn nybegynner på sjøen, men det er derfor det går så sent, for her må øynene brukes. Ikke om dere får inntrykk av hvor grunt det er her, gjennom bølgene. Kanskje ikke så veldig godt. Kanskje den veien. Så det er... Det er ikke djupere enn hva det må være. Så for en cabin cruiser å komme inn her, det er... Skal vi si lite lurt. Så de må nok gå rundt. Og ikke akkurat gjennom dette her trange... Ja, for å bruke skipperens ord, minefeltet. Men hvis du er kjent og vet hva du gjør, så går jo til og med det. Med små nok båter. Ja, for dere så jo det at vi var jo en relativt liten båt i forhold til sist. Hvor mange fot er han? 13 fot. Ja. Du vet, for oss redere så har han hatt båter med kjølstrekk på 64 fot, så ja. Du vet, kjølstrekk er jo kortere enn totallengden. Kanskje han var 13 fot lengre enn kjølstrekk, jeg vet ikke. Jeg. Ja, det var bare noen tilfeldige tall jeg fant på, men... Men du vet, skipperen her, han var jo en av de som var med å... Eikte det rederiet da, som heter Dykkertransport AS. Med spesialitet på firmaturer og grilling av hele dyr. I tillegg til ja, sånne ting som primært var oppgaven vår, så ta dykkere ut på tur. Jeg vet ikke hvor godt dette kameraet tar bilder gjennom vatten. Det skal liksom være vanntett, men jeg tør ikke akkurat stappe det ned i saltvatten. Hadde det vært ferskvatten, så kunne jeg gjerne tatt sjansen, men... Da står jo det at hvis du med uheld skulle få telefonen ned i saltvatten, så må du fortest mulig
vaske kontaktpunktene på den med ferskvatten. Så jeg står over det. Dere får ikke noen undervannsbilder. Det får bli med en iPhone 10-anledning. For den skal være vanntett til og med mot saltvatten og til og med ned til flere atmosfæres trykk. Men det er ikke denne. Men det er i hvert fall en god reservetelefon som gjør at ikke bildene mine går i rosa, sånn som de gjorde sist. Det er enormt irriterende. Ja, dere så jo det på den turen ned til eplebutikken, hvor irriterende det var. En fin dag dette her. Ikke si noe annet. Men vi har en agenda, vi har for lite øl. Rett og slett for lite øl. Så vi må... Ja, ja. Skal si at etter sånn som jeg husker Norge, så slutter ølsalget klokka 4. Ikke tale om at du får øl etter klokka 4, men nå har det faktisk blitt utvidet til klokka 8. Så det er jo reneste revolusjonen i forhold til den tiden jeg bodde i Norge. For da slutta de faktisk ølsalget klokka 4. Det var ikke lov å selge øl etter klokka 4. Den gangen hadde du heller ikke lov å selge øl som sto i et kjøleskap. Så det skulle ikke være klart til bruk. Det skulle være varmt og vondt. Det var statens krav for å få lov til å selge øl. Eigerøy ligger jo ut forbi Egersund. Men her er Litle Egerøy. Altså ikke Eigerøy, men Litle Egerøy. Var det riktig? Ja, Egerøy. Lille Egerøy. Lille Egerøy, ja. Lille Egerøy. Og her er altså Egerøy badestrand. Midt i bildet. Og den har tidligere vært så mye brukt at folk regner med at der er det ikke plass. Så se, nå er det ingen der. Det er helt tomt. For at folk tar det for gitt at det ikke er plass der. Så det er faktisk ingen der. Det er noen som ligger rett med siden av der og kanskje også har funnet det da. Nei, men vi har ikke tenkt oss i land i dag egentlig. Vi har... grillmat som venter på gassgrillen. Vet dere, er jo sånn totalforbud mot grilling, sier de. Men det er jo ikke sant. Det er jo sånn kålgriller. Så nå skal vi grille på gassgrill. Det er noe jeg egentlig ikke er særlig fortrolig med, men det gikk jo veldig bra sist, og så det går sikkert bra denne gangen også. Jeg bare en gang til denne flotte viga her, som alle tror at det er så mange på, at det rett og slett ikke er noen. For før så lå de i kø for å komme til her, og nå er det ingen. Det er jo en ganske fine liten, liten private strand, om noe på å si sånn. Nesten gjort hva som helst her, for du er jo helt alene. Men vet du, turistmyndighetene, friluftsrådet og sånt, de har jo lagt det så mange fine plasser at det er ikke bare denne som er bra. Jo, men se, nå begynner det å bli grunt her, jeg vet ikke hvor nærme vi kommer, men så er det en fine badestrand med litt tare på. Men tare, det tåler vi jo. Det er jo en del av naturen. Går ikke an å klage på det. At det blir som å klage på at det er nitrogen i pusteblandingen din. Det blir rett og slett litt for dumt. Jeg heter Jan. Jeg drikker tran. Men fisken lar jeg være i fred. Silje likte den så godt. Jeg har jo til og med vist musikkvideoen med Leif og kompisene. Men skal vi ikke gjøre det nå? Dempe contentum-lyden litt, og så hører vi Leif og kompisene.
Harsjebåd. Selv om det ikke stemmer, for at vi sitter definitivt i en båd. Men her er Leif og kompisene. Silje mente at det burde være årets sommerhytt. For så er vi det enige, men den er jo ganske gammel da. Den burde vært det i sin tid. Men her er han. Nå skal jeg holde kjeft, så skal vi høre på Leif og kompisene. Kan overhovedet ikke konkurrere med min barndoms hydrofoilbåde, og de var jo helt unike. Det der er sånn... Ja, men bygd på Vestermoen og hette Vestermaran, det vet jeg ikke. Det var ganske frekt av de å gjøre det. Ta navnet Katamaran og så tilpasset det til Vestermoen. Jeg har sagt det før, denne ferien her, hvis du har lyst til å ta den, så må du skynde deg. Det er kun kort tid før du må reise langt ned i der. Langt ned i der går tunnelen. Og, ja. Jeg har også sagt det før at jeg egentlig personlig ikke har noen sånne store problemer med å kjøre gjennom under sjøiske tunneler.
Men det er faktisk så mye som over 20% som sier at de ikke tør å gjøre det. Så hvor bra det er å tvinge folk til å gjøre ting de ikke tør å gjøre. Jeg overlater den diskusjonen til disse galne politikerne som skal ha... Altså, bompengene blir jo helt sinnssyke. Det er jo sånn at det går ikke an å kjøre bil i Stavanger når de åpner dette her og det høsten. Det blir umulig å forflytte seg med bil. Altså, du må være milliardær for å ha råd til det. Jeg vet ikke om det er Miljøpartiet De Galnes årsaken til det, for de har jo ikke noen sånn sterk innflytelse i Stavanger. Fremskrittspartiet derimot, som har sagt at de er mot bomstasjoner, har faktisk ganske sterk innflytelse i Stavanger. Skipperen, han er Fremskrittspartimann. Jeg vet ikke om han har noen kommentarer på akkurat det. Har du? Fremskrittspartiet må stemme mellom pest og kolera. Ja, dere hørte ikke det, men altså Fremskrittspartiet må velge mellom pest og kolera. Og det er jo sant, altså. Det er jo det. Så, men... Nei, altså, jeg er ikke imponert over det arbeidet Fremskrittspartiet har gjort mot bomstasjoner, men det skipperen sier er faktisk sant, altså. Det er ikke lett å være politiker i dag. Det er ikke lett å være fugl i dag heller, men politiker i dag er enda verre. Det er veldig dårlig med batterier igjen her på denne enheten, så jeg får ta den igjen senere. Dessuten så forsvinner vel alt i seg i vindstøyen uansett. Jeg kan ikke forstå hvordan noe vindstøyfilter skulle gå til denne støyen. Det tror jeg rett og slett er helt umulig. Jeg vet ikke om det går an å se at den tofta der er knekt. På et tidspunkt som... Jeg vet jo at videobildene her på denne filmen var veldig ustabile. Så var jeg så langt opp i lufta og landet på tofta så hardt at den knakk. Så nå har jeg fått tildelt straffen for å ødelegge tofta. Nå skal jeg opp på Kiwi-butikken her og kjøpe 2-6 pakninger med øl. Men det får ikke dere å se. Legg ikke fulle videoer på YouTube. Gjør ikke det, vet du. Dere får ikke se det. Nei. Vi avslutter med dette bildet. Så får dere ha en riktig, riktig god dag, alle mine venner. Dere ser en god dag i bildet for øvrig.
Jeg må jo si at det er et av de vanskeligste oppdragene jeg har vært ute på noen gang. Jeg har aldri fått så mange feil veianvisninger som jeg har fått. Men nå ser jeg de grønne flaggene på Kiwi. Så snart kan jeg gjøre opp for meg for det, den ødelagte tofta. De som forklarte meg veien her til var i hvert fall ingen spesialister på området. Men her har vi Kiwi. Så nå kan jeg gjøre opp for skaden jeg gjorde på tofta. Avtalen med skipperen er at jeg skal kjøpe en 6-pakning øl til han. Men skipperen er jo en fornuftig mann. Så han vet at han skal betale det selv, for det var ikke min feil. Det var rett og slett bare ekstreme vær- og vindforhold som gjorde at jeg klarte å knekke tofta i båten hans. Trist, men her inne har de øl. Øl, øl og mer øl. Det er min store kjærlighet. Øl og mer øl. Jeg spør meg for andre laster enn øl, øl, øl. Tuborg lite, for de som har lyst å veie lite. Kalorier redusert, med nesten samme alkoholinnholdet. Det savner med rett og slett i Spania. Skulle hatt noe sånt. Ja, det er vel ikke noe overraskelse at Mai knuser alle rekorder. Det har jo vært fantastisk å være i Norge akkurat nå. Nesten bedre enn hjemme i Spania. Og her inne ligger Anna av Sand. Hun har jo en virkelig betydelig historie. Søk på YouTube, søk på Anna av Sand. Det er verdt å se, altså. Jeg lurte rett og slett på om det var den gamle som lå i Hillevågsvatnet før i tida. For den så jo sånn ut når den var ferdig, den. Nei, men de bygger inn i det, derfor er det greia. Ja, men da må du vel lov, så lenge det er noen ombygging. Ja. Nei, for det lå jo en i Hillevågsvatnet som så sånn ut når den var ferdig. Og det synes jeg, den skjemte alltid ut. Se på den flotte tofta! Er det ikke stor? Ja, så slutter vi av dagen med litt grilling. Det er omtrent det mest ulovlige det kan gjøre i Norge akkurat nå, det å grille mat. Men vi har tenkt å grille oss noe hamburger og sånt. Og vi bruker den eneste løsningen som er tillatt i Norge akkurat nå, nemlig gassgrill. Og på å si finn fem feil, eller i hvert fall i det minste tre eller det to. Finn skrivefeilene her, hvis du kan. De er ganske åpenbare. Her har du den på engelsk. Og her har du den på finsk, det er det jo ingen som forstår. Og her på svensk. Men på norsk så er det altså noen skrivefeil. Klarer du å se de? Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. All we are sinners.
døden skal tape. If you don't have any art, you're pretty much lost.